Hei alle sammen, og velkommen til en ny Clash Royale video der jeg testes deres deck, og i dag så tester jeg dekket til The Killer Gamer. Jeg har alle brukt ridder, så dette her blir spennende. Dette dekket består av ridder, nisser, spydnisser, minepekka, nissehytte, vakyr, kjempeslett og heks. Så la oss bare hoppe rett inn i kampen. Skal vi se om vi har bra i dag. Han blir trist. Jeg tenker at vi bare kjører ridder med en gang. Og hekse bak. Der kommer Baby Dragon, så klart. Baby Dragon er greit å... Skal vi se. Dette her kommer til å gå og gjøre vondt for heksen. Og sånn ekstremt vondt for heksen. Fordi barberen der var ekstremt kraftig, altså. Wow! Men barberen gikk ned, og heksen gikk ned. Han fikk ganske bra damage på venstre side, altså greit nok, men ikke hardt nok. Jeg er litt usikker hva jeg skal gjøre nå. Jeg tror vi må bare gjøre slik og slik. La oss bare ta og ta den ut av mine heksen. Nei, min vakyren, mener jeg. Og ringer telefonen, ser jeg, så jeg må ta og få fiksa det. Der kommer så klart... hva heter det? Barberer. Som jeg sier, han har barberene i level 8. Så de her er ekstreme kraftig forhold til de jeg har. Men det er greit. Han får sannsynligvis ned venstre tårn. Noe som ikke er så veldig bra. Jeg har ikke fått noe damage enda. Jeg har veldig lite jeg kan gjøre. Jeg vurderer å bare sette ut den her. Jeg må bare spare opp litt poeng, slik at jeg kan defende meg hvis noe skjer, fordi han kommer med en vakyr der. Jeg tenker at jeg like godt kan sette ut en slik en. Jeg har ikke så veldig mye som kan ta angrepen fra luften. Og det er litt kjedelig, men forhåpentligvis så får jeg ned den babydragen der så fort som mulig, fordi den babydragen der, nei, det fikk jeg ikke lov til. Greit nok det. Han får så klart ned venstre tårn. Og han rusher meg som bare det. Skal sjekke om jeg bare kan sette ut en ridder her for å få ut. Den babydragen der irriterer meg egentlig veldig kraftig, fordi den er ekstremt kraftig i seg selv. Men der fikk jeg i hvert fall noe gjort. Der setter han ut piler. Vi har ridder på høyre side. Da må jeg egentlig bare sette ut den kjempesletten der for å få ut den ridderen. Igjen, jeg skjønner egentlig ikke hvordan han klarer å ha så kraftig kort. Men det er greit. Tenker at vi bare rusher inn der litt grann. Sånn at vi i hvert fall har litt grann små sjans. Ikke at vi har det, men vi må bare defende som bare det. Kom igjen nå. Få ut det mine... Nei. Da får vi bare sette ut kjempeskjelett. Jeg må ta og defende som bare det, jeg ser. Han tok ut alle de små. Skal vi se om vi bare gjør slik. Setter vi heksen der. Igjen, han har igjen en sinnssykt kraftig ting. Nå setter jeg bare ut tingetang her for å defende alt jeg kan her. Noe som går hittil greit nok. Klarer vi å sette opp to hekser, så kanskje vi klarer å vinne den her. Dette her er spennende. Dette her er virkelig spennende. Og vi klarte å gjøre det i siste liten. Og det er veldig, veldig nice. Ok, jeg kommer opp sånn, vil du vurdere spillet? Nei, det vil vi aldri gjøre. Men jeg tenkte å avslutte denne episoden her for i dag. Jeg håper dere likte denne episoden her. Hvis du gjorde det, ta like videoen, eller hashtag ta opp, så plass i kommenter nede i kommentarfeltet til nye dekk. Og ikke glem at det er 8 dekk, og ikke 7. Så snakkes vi, i hvert fall i en ny video. Ha det bra, så lenge.